Ayağı sadı. Ya sağ atari demiş et mur. Et mur. Andre sa mur. Ja sa mur. Ja sa get mur ja mai. Ja sa get mur ja la la mur aku ler. Mur du sa et. Ja sa ikke. Du er døv og gitt mur. Å fy faen. Ikke sant han sa et mur. Du er døv. Ja sa et mur. Du sa et mur. Du sa et mur. Martin. Det er ikke bevis. Jeg synes at dere burde klippe det. Martin du sa et mur. Ok, jeg klipper.